Da er det Busy Madden fra USA som har tatt seg en tur innom Global Champions Tour, og når hun kommer innom, så betyr det veldig ofte pallplass. Hun er en av definitivt verdens beste ryttere, skal til OL, men det mener jeg å ha hørt at hun skal ri via Volo der. Dette er Simon, tidligere Van Grinsven Simon, ridder seg rundt Double Dam. Tok blant annet tredjeplass i World Cup-finalen i fjor med Double Dam i salen denne hesten. Det er en 13 år gammel valak etter Mr. Blue, altså samme avstamning som Plot Blue til Markus Ening. Busy Madden var feilfri i første omgang. Dette er hennes mann og trener. Og dette paret vant nylig en stor Grand Prix i Calgary tilsvarende dette her. Og hun vant også i valkens svar i 2011 med sin fine Cortez. Her er dama med alle kvaliteter og en haug med bra hester som hun både har utdannet selv eller overtatt etter andre. Her ser dere veldig lett hvordan Busy Madden får hestene til å komme opp i luften. Dette er kunst dere ser her nå. Dette er absolutt noe av det beste jeg vet å se på. Det er når denne dama her er i aksjon på arenaen. Det er så kalkulert, laglagt. Se på posisjonen hennes, se på skjenkelen hennes, altså benet, stigbøylen. Den er helt prikk på samme plass hele veien, enten om hun er på bakken eller i luften. Kan ikke gjøres bedre. Og det betyr det der. Der ødela hun, ødela i anførselstegn for alle firefeilerne, som da ikke får noe mobbing. Og det betyr at det Busy Madden som nå leder konkurransen. Det betyr samtidig at det går en dobbelt til som blir om mobbing. Og det Nora Trout da som foreløpig nummer to. Og Christian Allmann som Nick Skelton som foreløpig nummer tre. Og Christian Allmann nummer fire. Men denne damen her sørger for at vi kan få en omhopping her i kveld. Eller det vinneren dere ser i bildet her nå. Det gjenstår å se. Hvilket ritt. Helt fantastisk. Hvilken høyde hun får inn på hesten hele veien. Da smiler. Veldig fornøyd her, Busy Madden.